Hallo Luke, velkommen til en utfordringsvideo. Jeg mistet to Pokémon i forrige episode med Pokémon Fire Nuzlocke. Det Toad, som Gloom, og Ruben, som Diglett. Og Martin fant opp en utfordring. Ja, det. Dette utfordringen for Gloom. Ja, du må rette kameraet mot meg. Ja. Dette utfordringen for Gloom. Ja. Det utfordringen? Død! Å kaste gress på vei? Hå! Hå! Jeg synes det veldig dumt, altså. Det mulig? Jeg kan ikke på noe mer. Altså... Du kan ikke på det enn det der? Det gresstype. Og så blander jeg med gifttype, fordi jeg plukket det rett fra bakken. Rett fra bakken, ja. Ja. Skjønner. Ok, Martin. Måtte fred være med Ruben. Nei, med Gloom. Han har vært kompisen min hele... Jeg vet ikke hvor lang tid, men han har vært med lenge. Ja, måtte skit haft mot Raichu da. Vel, neste utfordring! Ja, det er den andre utfordringen. Det er den jeg har valgt selv. Det er å ha kjemikal ned i bunnen. Det får holde. Ja, du får ikke ut noe mer. Ja, plass på sikker skyld. Ok. La det gå. Du tok det selv, ikke da? Ja. Fester seg til... Ja, fester seg da, overalt! Jeg vet det. Ja, det var ekkelt, men det er verdt det. Ruben har vært en kvinne... Egentlig så er Diglett en kvinne. Jeg bare så det feil, jeg har kalt det Ruben. Ja. Han vet ikke så veldig lenge da. Han var et match for Raichu. Måtte flere bæren i Ruben. Men, det var det. Tusen takk for å se på utspenningsvideoen. Ha igjen en like, og så sees vi i neste episode med Pokémon Fire Nuzlocke. Ha det bra!